Da skal vi laste inn de tabellene fra løsningsforslaget. Det er også gjort i kort video. Åpne ny database, velge plassering. Tabellimport fra database, sånn, og opprett. Lukke den. Ja, da går vi også på eksterne data. Ny datakilde, men nå skal vi fra database og access. Og så må vi bla gjennom og finne den filen som heter løsningsforslag kapittel 9 og 10. Og importere tabeller, spørringer og så videre. Og vi importerer alle tabellene og alternativer. Vi huker av den relasjonen her, for da skal vi legge dem inn på nytt igjen, så vi får øvd oss en gang til på relasjonen. Sånn. Da har vi fått inn alle tabellene. For eksempel åpne tabellvare, vi kan åpne ordre, skriftlinje. Her ser vi at det også er en sånn meny som vi laget i stad på fagkoden i denne øvingstabellen. At du ikke skal kunne velge et varenummer som ikke er i den varetabellen. Når du skal begynne å jobbe med relasjoner, så er det viktig at du bare lukker alle tabellene. Og i tillegg så nevnte jeg også det i en kort video, at når du skal koble sammen for eksempel et dårlig eksempel. Vi kan ta vare og varegruppe. For varegruppenummer har spør i utføringsvisning, så har det autonummer og langt heltall. Og i tabellvare så har varegruppenummer også langt heltall, selv om det står tall der. Og for at vi skulle koble de sammen, så må feltstørrelsen være like stor. Det gjelder også når de har kort tekst og endrer størrelsen, så må de huske hvor størrelse de endrer akkurat navnet på. Hvis ikke, så vil de få problemer når de skal koble de sammen. Så går vi på databaseverktøy og relasjoner. Og vi markerer alle tabellene og legger dem til. Det går også an å legge til en og en. Altså det her der vi må nødt til å begynne i en ende. Og da ser vi oss først ut dem som kun har en nøkkel. For de må jo mest sannsynlig være i en ende. Og den her har postnummer. Så trenger vi en annen ende postnummer. Det der. Og så drar vi fra det primærnøkkerne til det sekundærnøkkerne. Sekundærnøkkerne er den med stjerna. Nå går vi fra tabellpostadresse til tabellkunde, fra postnummer til postnummer. Vi gjennomfører referanseintegritet og oppdaterer felt gjennomgripende. Sånn. Så har vi kundenummeret. Den finner vi både her og her. Så det kan bli litt rotet til å begynne med. Drar vi fra kundenummer til kundenummer, ser at det stemmer. Hvis de skulle ha klart å dra det til feil plass, så går det an å endre
det här kan jag visa det på nästa. Genomför integritet och uppdatera genomgripande sån. Och till exempel dra det ner till antal. Då har vi från kundenummer till antal och det ger ju inte mening. Så då kan vi gå och välja kundenummer här. Och alltid genomföra och uppdatera. Sånn. Da har vi ordrenummer. Den er i tabellordrelinje. Og vi gjør da samme prosessen her til alle sekundærnøkler, altså dem med stjerne på ETK-blad. Der har vi ukedag. Den er ikke i noen andre tabeller. Men vi har et varenummer som må kobles til på tre plasser. Det var en. To. Och så har vi den sista där. Här är råvarunummer. Så. Så har vi varegruppenummer. Kunder i där. Det går an å dra og flytte på de tabellene her som vi føler for. Sånn. Da sjekker vi om alle er at alle de som har stjerne foran er koblet. Det er det. Så lagrer vi kan vi ta og sette, så det ser litt oversiktlig ut, men det er ikke et must for å si det sånn. Koblingene er der uansett hvor kaotisk det ser ut. Men det er litt lettere å ha oversikt om ikke linjene går på kryss og tvers, sånn som det her for eksempel. Så den här ska vi då som sagt bruka nästa vecka. Och här har öppnat igen den databasen vi lagade i första timmen. Och som en slags införing till nästa vecka så ska vi laga en enkel spörring. Da går vi på opprett og spørringsutforming. Og da får vi opp legge til tabellen her, og hvis ikke så trykker de på legge til tabell på bunnen der. Vi kan dobbeltklikke på den, vi kan trykke på den og trykke på legge til. Så da kommer også den relasjonslinjen opp. Og nå skal vi lage en spørring som viser oversikt over øvingene i faget og hvor mange dager du har fra øvingen kommer ut til den skal leveres. Og vi vil ha navnet på faget, så hvis vi dobbeltklikker på feltet så kommer det opp i tabellen. Vi skal ha navnet på faget, vi skal ha studiepoeng. Vi skal ha øvingsnummer. Vi kan også klikke på menyen der og velge. Vi velger øvingsnummer, og vi skal ha tema. Vi kan også velge tabellen først, før vi
velge feltet. Vi skal ha dato ut og dato inn. Så skal vi betaste den her først og trykke på kjør. Da får vi opp en oversikt over både fagnavnet, studiepoeng og hvilken øving og tema og dato ut og dato inn. Og så skal vi på den siste her lage en beregning, altså hvor mange dager det er mellom dato ut og dato inn. Og vi vil gi feltet navnet fristdager, og da skriver vi kolon bak. Da kommer det som tittel på feltet, samme som navn, studiepoeng, øvingsnummer, tema og så videre. Etter det så skriver vi sånn klamme parentes. Og så skriver vi dato inn. Kan vi til slutt. Minus. Ups. Nye klamme parentes og dato ut. Så prøver vi å kjøre den. Da får vi oversikt over hvor mange dager jeg har på hver innlevering. Da kan dere prøve å gjøre med de fagene dere faktisk har, for eksempel. Ja, når vi lager spørringer, så lager vi dem med navnet QRI. Og vi kan jo kalle den her leveringsfrist. Når dere jobber med øvingene, jeg kan også vise det etterpå. Jeg kan ta og gå kjapt gjennom øvingen etterpå. Spørring leveringsfrist. Sånn. Det går også an å sortere på dato inn i stigende rekkefølge. Da ser vi hvem det er som skal inn først. Hvem som skal inn sist. Da har jeg åpnet tre. Og så første her, da, legg begge dokumentene i en SIP-mappe. Jeg kan ta og vise deg etterpå hvordan dere gjør det. Dere skal først lage en database for et transportfirma med tre tabeller. Og dataen de skal ha med ligger under oppgave B. Og velg passende datatype fra testdata i B. Det vil jo si at her skal det for eksempel være tekst, her skal det være tall. Her skal det også være tall, her skal det være dato. Her kan de også velge inn datamaske om de ønsker det. Hvis ikke, så når de skal velge dato, så får de opp en sånn kalender. Så det kan være lurt å velge inn datamaske i og med at det er helt tilbake til 2019. Så de oppretter tabellene og fyller dem ut først. Husk at feltstørrelsen var samme i avdelings-ID her som i avdelings-ID i den tabellen der, og kunde-ID i kundetabellen som kunde-ID i oppdragstabellen, så ikke får ikke knyttet dem sammen. Og det er veldig viktig å fylle dem ut før de oppretter relasjonene, hvis ikke får de opp feilmeldinger som sier noe som at det er felt i den tabellen her som ikke finnes i den tabellen, eller feltet er tomt. Og så kan de også i den oppdragstabellen der det er avdelingsid og kunde i det, gjøre det samme som vi gjorde på fagkode i den øvingstabellen i første time.
vi legger inn testdata og oppretter relasjoner. Og her har det, ja, jeg må laste opp den her på nytt, for noen av bildene har kommet feil. De der to, avdelingskontor og kunde og oppdrag, er da tabellene. Dette er to spørringer som har havnet på feil sted, som skal under her. Dere vet jo hvordan det er å flytte på bilder i Word. På C så skal de lage en spørring som viser informasjon om kundene, og den skal da se sånn ut. Og her er vi tilbake på hvordan man navngir spørringene og oppgavene. Du kan lage QRI og så oppgavenummeret. Da blir det lettere for hjelpelærerne å rette de innleveringene. Og da ser de også hva de skal komme fram til. Det samme på det også. Der skal de også ha inn et vilkår, men vi skal gjennom det her neste uke. Da. Men hvis de vil begynne allerede, så er øvingen ut. Da kan de begynne å opprette tabellen og se litt på det. Ja, vi skal også lage en rapport, men det er... Så skal vi være gjennom samme uke som fristen er. Vi har også oppgave 2. Der er det en god del flere tabeller. Det er viktig å huske fremgangsmåten. Lag tabellen og fyll den ut først. Pass på feltstørrelsen på felt som kommer i flere tabeller. Og gjerne bruk den metoden som vi gjør med igjen da, som vi gjør med fagkoden, sånn at det ikke går an å skrive inn feil, for eksempel. Og så er det samme at vi skal fylle inn testdata. Det har jo også forsvunnet fra øvinga, men jeg skal laste den opp på nytt, så får de tabeller like en som i oppgave 1. Så du ser hva som skal legges inn. Og så var det SIP-mappe. Hvis jeg for eksempel vil legge alle de, eller vi kan ta alle access-filene vi har jobbet med i dag, så markerer vi dem, høyreklikker, send til komprimert zippet mappe. Da får de en mappe som er komprimert med alle de filene inni. Og da gir de mappa navnet ring 2, og så navnet deres. Ola Hansen. Da må vi trykke inn på denne, så ser vi at filen ligger her. Den tar også mindre plass. Dette skal de også gjøre på eksamen.